Var det? Søren. Ja. Var Gilbert var litt søren, man. Er det søren? Ja, ja, Gilbert var litt søren. Ja. Sånn var det. Tusen med meg her, ja. Gilbert og Sullivan hørte vi akkurat nå med Claire. Ok, hva skal vi, Bjørn? Vi skal ut på hytta, bli med, få med. Vi har nå vært på hytta hos Bjørn. Nei, det er Bjørn. Og så på vei hjem, så tenkte vi, ok, hvis vi ser et hus som er forlatt, da skal vi prøve å komme oss inn i det huset og se om det er mulig, uten å bryte oss inn, selvfølgelig. Så stiv. Her var alle hyttene låst, så da funker det dårlig. Hva tenker du, Bjørn? Skuffa? Nei, jeg synes dette er flott så langt. Nå sa Peder at det var noen hytter her nede. Skjønner ikke hvor de er, men vi prøver. Åh, det er kaldt. Skatten, da du så meg. Ja. Ja. Ja, er det noe spennende? Ja. Ja. Hva er det her for noe? Hvorfor har du vært her, da? Jeg har ikke noe lik der, altså. Det var ikke så spennende, det her, Peder. Vi har akkurat vært og sjekket et hus. Da var det, eller huset noe hytteopplegg, da var det var dårlig. Men nå har vi parkert utenfor et annet hus som ser sånn her ut. Nei, du, tar en bolle. Tar en bolle, ja. Tar en bolle. Nei, jeg har glutenallergisk, så det. Men det her er vist sjekket ut ganske greit for før, og nå er det veldig lite ting inni her. Så vi skal sjekke ut et annet hus. Nemlig det røde der borte. Da går vi. Bjørn? Ja, da går vi. Ok, der er det. Det røde huset. Oh. Traktor. Kan du se hvilke... 1993. Det har ikke vært folk siden 1993. Det er en rev der. Her er det faktisk en død rev. Det var ikke sås da. Kunne du det? Nei. Oi, der var den, ja. Se på der. Det er noe som har hatt det gøy her. Ja, vi kan sende film til idrettene. Ja. Så er du nede i kjelleren. Nei, der lukta det ikke digg.
Jeg ser liksom for meg at gulvet er sikkert. Oi. Jeg trodde det var tran først. Prøv å kjenne på den. Det var fullt av kuler. Tror du ikke det? Ja, det er sikkert. Det er så random ting her. Hvor var havna? Sånn så det ut. Borte i høyre her. Har du fjernet demmet opp? Nei, det er tørkt. Enda en dødt dyr. Hæ? Hvor? Hvor skal du? Shit, det er han. Det er noe lyder her. Tror jeg hører noe nedenfor. Ammunisjon? Ja. Det kan jeg. Ja, jeg tenker jeg har fått nok igjen. Litt redd igjen. Sånn, ned dit skal jeg ikke. Hva synes du, Peder? Spennende. Jeg synes også det var spennende. Det var litt skummelt også. Men nå er jeg kald. Det er så mange mennesker rundt deg som vi tror kommer til å catche oss. Nei. Men orker vi å bli catchet det? Nei. Åh, jeg synes det er kaldt her, Bjørn. Okay, nå går vi litt sakte. Fordi vi har ikke lyst til å bli catchet. Det står to stykker rundt hjørnet her. Vi tusler, ok. Ja, vi får tusle da. Vi må bare, vi kan ikke bli her hele dagen. Nei. Virker som at han har fått farten opp på seg. Tenk hvis han nå kommer med traktoren sin og sperrer oss så at det ikke kan komme. Det beste med å utforske Urban Exploring, komme inn etter en kald tur og drikke en kopp kaffe som er lunka. Ja, det begynner. Ok, hyggelig at du så på. Abonner på min kanal. Peder, si deg Peter Peder. Hæ? Kan ikke du si deg Peter Peder? Nei. Abonner. Du må si det. Du må si det. Abonnement. Kjøp et abonnement på Magnus Måne. Ja, det dugger! Åh, det var spennende. Ja. Ok, nå skal vi høre på NRK Klassisk resten av turen. Ha det!